Jeg mener jo at blomster er av alle gaver som gis. Ja. Så gis jo blomster i 60-70% av tilfellene. Ja, ja. Kan være heldig å få en flaske vin. Ja. Svært, svært sjelden. Du kan være uheldig å få en konfekt. Men i det er lenge siden jeg har fått eller gitt. Ja, men du skjønner hva jeg mener. Ja. Men i 70-80% av tilfellene så får du en blomsterbukett. Verdens mest upraktiske gave. Hva skal du med det? Skjønner du? Tenk alle idrettsutøvere får blomster sånn. Må jo bare pelme deg av gårde. Helt enig. Møkkagave? Ja, ja, ja. Dritt er det. Det er det. God gammeldags dritt. Og hvis du er livredd for mora di, så kan du si «Jeg kan snitte de der, mamma». Når de kommer, så snitter de så langt ned at de ikke har noe å si at de ikke... Da sikter jeg på blodåret, ja. Snitte blomster, det har jeg aldri gjort. Nei. Nei. Jeg er mest glad i blomster som kan stå ute. For der kan de stå i mange år. Ja. Blomster inne... Det er ikke noe for meg, altså. Ja. Det er waste. Ja, det skal vi ikke ha noe av. Vi kan ikke bare si det som det. Vi skal ikke ha ting i siktsona fra sofaen mot TV-en. Uansett hvor fin de tulipanene er. Enig. Skal være falske, skal de være. Blomster inne skal være falske. Ja.